Tidsepoka kom og gikk, de vart utskilt lekk for lekk. Så nå spør jeg, hvor skal galskapen ende? Sjå brua ut til Giskebåt i Lara, sjå biltrafikk så flyker fram og på. Sjå sminka kvinns og seriøse karer, de kjører, men jeg tror ikke de kan sjå. Det fine øya preget som vi kjente, og om så ville ikke syne nå. Alt det vakre her omkring, nei, de ensa ingenting. Så nå spør jeg, hva skal galskapen ende? Og bussa med turister ifra Vigra, de ser på klokka mer enn på natur. Hva fotballag på Valdervoll som stiger, hva angår i den framtida struktur. Og om de sier til Giske ville vende, så grei kapellet utan vår mur. Folket fyker oss forbi, alle har de lita tid. Så nå spør jeg, hva skal galskapen vel ende? Nå set oss her og Treg og Jens alene, og ser trafikken fyker fort forbi. For fergene de var som regel seine, tunnelen er på øya løp på gli. Nesen er store her i fylket, og naboen vil nøye passa på. Sulamit og har ei støl, de skal også få seg øl. Så nå spør jeg, hva skal